Hei sann, og velkommen torsdag kveld. Jeg skal til Frankrike, jeg skal til Jura, du, ja, hvor ellers da, Saone, Loire, Haute-Savoie, det der Comté kommer fra. Men I all hovedsak så den fra Jura. Det det vi på en måte forbinder med osten Comté. Frankrikes mest solgte ost, mest produserte, 1.250.000 hjul, cirka. Hvert hjul veier fra 32 til 45 kilo, har vel sånn snitt på rundt 40, tenker jeg. Så det jo litt å håndtere. Så jo litt noe litt sånn spesiell greie med Comté, da. Liksom, ja. For så vidt kanskje ikke, da, sånn, men det kan nemlig ikke produseres. Det mange oster som ikke kan produseres hvor som helst. Men Comté kan for eksempel ikke være en gårdsost. Det skal være en kooperativ ost. Et såkalt, skal jeg passe fransken din her, frutier, heter det det? Frutier, frukteria, som kan, jeg vet ikke hva heter det, fruktpresse, nei. Det et kooperativt meieri, et samvirkemeieri da. Og der cirka, ja, sier der 140 sånne samvirkemeieri da, som lager Comté. Og da det bøndene I det området. Meieriet ligger som regel midt I byen, og så bøndene som kanskje ligger rundt. Som då leverer melk til, og gården kan ikke ligge lenger enn 25 kilometer unna meieriet I luftlinje. Som krokka flyr, så det heter både på fransk og på engelsk, så as the crow flies, altså hva heter på engelsk, det husker jeg ikke helt langt, vold, I hvert fall å fly. Så då ligger det jo mange sånne I mange små byer, og der cirka 2400 gardsbruk som leverer melk til Comté, og I snitt så leverer de da 325-27.000 liter melk I år. Så etter norsk standard så det jo bra størrelse da, men sånn 30-40 kyr eller noe sånt, ja det kan godt hende det flere, fordi at Her det Montbéliard I all hovedsak, og så kan det også være fransk simmentaler. Og de melker nok mindre enn for eksempel norsk rødtfe, eller Holstein, eller hva du vil. Så det det. Det en gammel ost, og så setter jeg og funderer over liksom sånn hvor... Altså, i gamle dager så var jo på nordsida, det her jo på vestsida av Alpene, så de har kanskje fått litt sånn tidligere innvirkning på det med å yste, løpe, felte oster, for det skjedde litt ned senere, sant? Så I Schweiz, altså på nordsida av Alpene, der var det liksom sånn den germanske ystetradisjonen, som den vi kjenner gjennom gammel ost og fullt ost og graukese I Alpene, og litt sånn forskjellig, men det mulig kom litt sånn fordi at Man har skriftlig kilde for Comté tilbake til 1264. Og så vet de at det ysta ost, og så vet man ikke, jeg vet ikke ei, det hva slags ost man har ysta I det som da heter Franche Comté. Det jo på en måte regioner, det jo blitt sånn I Frankrike som det blitt I Norge, at det som før var kommuner, det jo sinnssykt mange kommuner, det ganske mange kommuner som hvor det ikke bor noen. Det Frankrike, tross alt, virker litt søkt på oss, men sånn det. Og så det jo departement, og nå det blitt regioner, så da det liksom sånn Franche Comté, da du Jura, da du Savoie, Haute-Savoie, da du Du, og Otto, Otto der hvor den franske Montaigne kommer fra, altså Ein, jo da et departement som ligger litt sånn mellom Jura og Savoie, litt nedover mot Rondalen. Laget bra vin også der, veldig ukjent, men det kommer. Så det litt sånn morsomt område, fantastisk flott. Jeg har vært i Jura.
Og hovedbyen der heter Arpoa. Og der det også et sånt lite frutier, som ligger da litt, ikke akkurat midt I byen, men litt utenfor opp en bakke og sånt. Det 10 minutter på den, liksom sånn. Så, ja. Så sa jeg jo sist at jeg skulle ha 3 konti, en 12 måneder, en 18 måneder og en 24 måneder. Det jo det på en måte som vanlig da. Minimumsmodninger for konti 4 måneder. Så kan du sikkert få oster som både 30 og 36 måneder gamle, men det ikke så vanlig. De fleste stopper på 24. Jeg synes faktisk, og det en ost som jeg bruker veldig ofte på kurs, at en 18 måneders konti fantastisk fin. Da har den litt trygt, da begynner å få litt sånn alder og sødmen og sånn. Så ikke så veldig mye sånn knusp, men litt det jo. Det her litt sånn naturlig, så det tar litt tid på disse ostene her. Det ikke sånn at det kommer veldig raskt. Så, sånn, og de to på 18 og 24 måneder, de kommer fra Marcel Petit. Nå det jo slik da at det var 2400 bønder som leverte da melk til disse 1,25 millioner ostene som blir ysta, sånn cirka I året på 140 meieri. Og så det altså 14 affinørs modnere. Det noe med Comté, den blir altså ikke modnet på lagret til meierier, eller ysterier, alt et sånt. Den blir hentet ut etter en periode før 4 måneder har gått, etter det kan være seg en måned eller sånn, av en affinør som da fortsetter modningen av osten. Affinere betyr å modne på fransk. Og da en som modner blir en affinør, og 75% av ostene de blir gjort av 5 store affinører, og jeg mistenker vel at Marcel Petit, som veldig flink, holder til I Saint-Antoine, som I Do, altså ikke I Jura, helt på svenske, sveitsiske grenser, ligger det da I et gammelt fort som jeg sikkert har fortalt om før, så det skal jeg ikke gjøre nå, men fra 1800, midten av 1800, noe sånt, som de bygde mot preuserne med. Som de aldri har brukt, men så nå bruker de da det som ostemodning, blant en ostemodning blant annet, der Marcel Petit og har til hvert I 100.000 Comté liggende. Så jeg synes han flink, jeg har liksom forelsket meg litt I han når det gjelder Comté. Så da har jeg altså da en, dette en 18 måneders liten sak, dere kan jo få se det. Sånn, og så har jeg her disse her har jeg handlet på hos Galopin det de som har Marcel Petit ja, det har jeg kanskje på fra marseri også, når jeg tenker om det har jeg sånn, og så har jeg her en 12 måneders som jeg har handlet på Mega og hvor den kommer fra det vet jo ikke, dagligvarekjeden jo tydeligvis livredde for å fortelle noe som helst til forbrukerne om sånne ting. Jeg kunne godt tenke meg å vite hvem som hadde modnet. Det skader ikke det sånn, å fortelle hvem modneriet. Andre de skryter av det, at de har ost fra Marcel Petit, eller fra Antoine, eller fra en eller annen modner. Le Cavalpage, Dalpage for eksempel en modner. Og mange, jeg husker ikke navnet, nei, nei, så, men det ligger noe rundt der da, mens dagligvarekjedene, nei, det who cares, jo, jeg care, jeg vil vite det, sånn, hvem det? Der plass på etiketten til å sette på, så det var litt sånn spark til dagligvare, og det ikke bare Coop, det gjelder alle sammen, så det less isn't more, altså mindre informasjon ikke noe bedre. La det være informasjon, så vi vet litt hva det vi spiser.
Sånn, så sa jeg kanskje det at gårdsproduksjon av Comté, det ikke lov, man kan ikke starte med et gårdsysterialag Comté. Det må innom disse samvirkemeierier. Så ja, sånn, så er det jo en vaska ost. Det er jo mye av jobben for affinørene det å behandle. Den skal snus. Og tenk dere nå en ost på sånn, rundt 40 kilo opp til 75, mellom 55 og 75 centimeter diameter, 8-13 centimeter høy. Den skal snus, og så skal den vaskes og skrubbes. Og da tar de av dette her som de skrubber på, det kalles morsj på fransk, og så går det over i har som sagt, vaskvannsfatet, der de har saltvannsoppløsninger, og så blir det blandet, og så er det det man vasker med da, og så sliper man av litt. Derfor så har alpeostene, det er vanlig for alle alpeostene det her, enten Gruyère, eller Comté, eller Beaufort, eller Etivant, eller hva det er, så er det sånn det foregår. Så då får du en liksom tørrare den kanske bitteliten grann sån klimatet klisette men i förhåll till sånt som epoast då för exempel som är väldigt sån klisette där blir det bara vaska med saltvatten och brännvin då liksom sånt så men det att det och vaska det här snuden. I dag ble det gjort automatisk, i gamle dager ble det gjort for hånd. Nå har de sånn, roboter som gjør det, så det for så vidt er greit. Jeg får snur de, hvordan det blir vasket, det vet ikke. Så bare sånn, her, ja. Skorpor, det var litt sånn dårlig lys det der. Ja. Den er jo litt sånn gulaktig, ganske tørr på den 12 måneders, litt mer klissete på disse her, men det er ikke sånn, altså det er ikke sånn, altså, du kjenner at du har tatt på osten, altså, du gjør det, men det er ikke sånn epoas, eller til og med ridder, jeg hadde norske ridder, også for jeg drev og skrev om den for Academy of Cheese, veldig sånn klissete og ekstremt gul på fingrene, så du måtte vaske det mellom hver gang du hadde tatt på den. Så da, denne skorpa her tar jeg og skjer bort. Jeg kan heller smake litt på de to andre. Så jeg begynner med den på 12 måneder. Liksom sånn naturlige. Sånn... Ser du ikke bedre der? Eller? Nei, der går den jo rett igjennom. Det er kanskje den der. Så skal vi se her nå. Nå skal jeg gjøre litt sånn tekniske greier her. Jeg fikk ikke kameraet mitt til å virke. Sånn, det var litt bedre. Ja, den er jo gul da der. Her er litt sånn... sånn, kanskje litt sånn knusspiden, litt sånn hvite, lysere flekker. Så han brekker fint, ganske elastisk, litt sånn gummiaktig. Fin duft da. Litt... ganske tørr. Jeg tror jeg skal smake litt lenger inne her. Litt mer mot midten. Vi ser om det... Ja, det er litt saftigere der. Ja. Fuktigere. Ja. Det er litt bedre her. Sånn. Ja. En fin sødme. En sånn kremet i munnen. Litt knusspiden. Ja, all right. Skal jeg kjøpe ost for å bruke den til å spise den, så går det nok litt opp i alder. Skal jeg bruke den til med å gratinere, eller skal lage...
ett land där naturligt att bruka Comté så kan gott bli 12 månader. Det är ju lite rimligare. Så prövar vi oss på 18 månader. Det är tjockt att se det, men han är ganska mycket gulare i fargen. Här är det tydligt, så han är lite sån kvit kristallfläckar. Här kan du spisa lite på skorpa. Ja. Oh. Ja. Det är etikett på. Men den kan jag spisa. Det är grejt. Du får lite mer fyllde. Inte så törr. Mer fyllde i munnen. Längre smak. Får lite södmen. En alpost södme som är ganska sån nedtonad, men den är där. Så, i motsättning till en del andra som är lite för söta. Ja, det er så godt da. Ja, det er så skitgodt. Unnskyld. Nå var jeg jo litt sånn kjeppe og sa at vi skulle ha et glass juravin her. Men det har ikke jeg, men for jeg tenkte, jeg har nemlig en chardonnay fra jura liggende nær i kjelleren her, men jeg tenkte, jeg kan ikke åpne det i dag for den. Så beklager det, altså det var ikke for å, men håper dere har det, passer fint. Det absolutt beste du kan få til Comté, det er versjonen. Den er fra Jura, det er litt sånn spesiell vin, den er mot det sherryaktige, fordi at den blir lagret på åpne fater, det danner seg flor, altså sånn med mugglag over. Så den kan være litt sånn sær å drikke. Dyr er den. Du må nok ut med 500 kroner for en 0,63 eller 5,65. Det er ikke et standardstørrelse engang. Så, men hvis du liksom sånn er nokre og skal har jeg sagt, feire et eller annet med Comté, så er det en vin å bruke. Altså Vinjon, gul vin. Stor feiring i Jura kvart år når den er klar, for den skal altså ligge da i 65 måneder og modne da under dette florlaget. Så det blir litt som i retning av en fino sherry, som er en fantastisk drikke. Det er grunn til at de bruker den på kurs altså. Nå kan vi se på 24 måneder, hva et halvt år gjør her. Det blir nok bedre. Vært et par hundre kroner kiloen til, vet du ikke? Varmen litt opp. Men tørre litt ut igjen. Der er jo en diskusjon blant affinører og ostekjennere av alpost om det her med å bare lagre og lagre og lagre og gjøre osten bedre. Det er særdeles delte meninger om det. De fleste av disse her, og de kan ost, altså det skal de ha, synes nok at ja, 24 måneder holder det vel. Når du går over det, så begynner du å miste en del, altså du får jo en del andre ting, men du mister en del også, du mister blant annet litt sånn fruktighet og fuktighet også for den saks skyld, som jeg synes det er ålreit å ha i osten. Så, men det er jo litt sånn. Jeg er liksom ikke der at til eldre all ost er til bedre er det, altså det er liksom sånn, jeg ser noen skjermen i en helt fersk
bare litt sånn geiteostemasse som er salta, helt fersk, kanskje en dag. Åh, det nydelig godt det. Så, ja. Det var god den her også, sånn. Det var det. Litt mer krystallein. Som da ikke er salt, men krystalliserte aminosyre. Tyrosin er gjerne det. Der er noen variant, men som regel så er det tyrosin det vi snakker om, som er på en måte fagordet. Men det er aminosyre da, som krystalliserte. Aminosyre det er da protein, som når over lagring, og det skal ikke skje før etter et, sånn, et år og vel det, i gamle dager i hvert fall, så ble krystaller på yngre hoste ansett som en feil. I dag er man ikke så, hvis man kan greie å få til krystaller i en ung hoste, det er jo kjempefint for det, det var et svart sortiment. Men da har man gjort et eller annet som gjør at det, nedbrytingen blir veldig kjapp. Sånn, så det har man noen metoder for å gjøre, trenger ikke å komme inn på de nå. Hvis man har yste teknisk. Så, ja, veldig fin sødme i den her da. Det var det. Jeg skal si det. Men jeg vet ikke om jeg skiftet på kursene mine på det. Det var veldig godt å tygge på og spise. Så. Da hadde det vært fint med en glass. Jura chardonnay, eller kan godt være hvit burgunder, for den frakjul, men vær sånn. Chardonnay fra Jura, eller også, kanskje ikke ren savagné, men blanding av chardonnay og savagné, som er en savagné, er en Jura-drue, som kan kanskje fremstå litt sær i, alene, men blandet med chardonnay er den fin, og det er typisk da, at vær sånn den er denne drua, savannedrua. Så, men sånn er det. Så det er mye godt ut i vinverden også, ikke bare ost. Sorry. Men husk at ost kan du også godt drikke sammen med en god kopp te. Det fungerer veldig flott. Så det må ikke være vin. Ja. Så. Comté. Spis comté. Det er veldig god. Jeg foretrekker noen comté foran. Grøyer, beklager svetsere, men jeg gjør nok det. Så, men over de alle står jo sånn sett Beaufort, og det gjør den også prismessig, så det er sånn. Den kommer fra Savoie for øvrig litt lenger sør, det da, i Frankrike, men fremdeles helt øst. Så det. Ja, så har jeg nå da liksom proklamert at neste torsdag er det Burns Night, så da blir det ost og whisky og haggis her. Nei, haggis blir det ikke. Jeg har spist haggis, så da har jeg gjort det. Jeg har overlevd. Det var nok en litt sånn avansert restaurantversjon. Men det er altså Robert Burns, Burns Night. Da Burns bursdag er på mandag 25. Så den viken, når det passer, så feirer skottene gjerne fødselen til Robert Burns da. Burns Night. Med god mat og god drikke og masse sang og dikt og alle mulige sånne ting. Og hvis ikke du vet hvem Robert Burns var, så kan du jo google det. Men bare for å gi deg et hint da, så er det kanskje den er mest kjent for, i hvert fall, sier altså, de fleste har kanskje hørt Robert Burns, og så har man ikke faktisk, hva har han gjort da? Men Auld Lang Syne er det han som har skrevet av. Så den kjenner vel de fleste av oss, uten at vi nødvendigvis vet at det var Robert Burns som gjør. Så da synger det vel Auld Lang Syne da, så det er Joma i Skottland i neste vike, drikker whisky, og spise ost og haggis og sånn, og det tenkte jeg skulle gjøre. Forløpig så vet jeg om bare en skotsk ost som er tilgjengelig i Norge, og det er jo en skam da, selvsagt. Er det det? Men hvis lykkes det med bi, så har jeg i hvert fall Isle of Mull, som
skotsk cheddaraktig ost, Isle of Mull. Ja, og så et glass whisky, det har jeg da neste vike malt whisky. Og hvis jeg får tak i en annen ost, så kommer jeg til å ha det også, men litt sånn tvilende til om det fungerer. Så, men, så langt. Takk for I dag. Ordentlig dritvær I Oslo. Jeg har hatt fin vinter, kanskje litt kaldt. Så slo det altså om til plussgrader, og det bøtte regnet. Så ja, det ikke noe sånn særlig stas det da. Så, men jeg har ost, så da det fint. Så kos dere, hold avstand, hjelp til alle kvariser med å komme oss forbi pandemien, vask hendene. Ja, I det hele tatt, bruk munnbind. Så går det bra det. Men har ost I halsen. Så nå på tide å avslutte, så da gjør vi det. Takk for I dag. Vi ses om en vike.